Hei tid, så vi atter her vi har nødgen parti av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Petersson som teker seg av Ljøvnån, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til henteparsten av Gjerstamal. Og jeg får spørre Paul, hva du hånden ligger av Gjersta i det? Det nok sånn knytt til en person som lät mig höra fra sig och säga att han säger det och jag gläder mig att höra tycken i morgon vinnaren. Och så ser man vid Daniel och tjej, ja. Det är så livsgöttande att höra tycken prata om Jesus. Säger det såna personer och efter som jag tog jag switcha så häver han har skrivit till mig näka som han tog ja. Så är vanligt att jag för att möta han sa Torve. Ja. Han nämnde han hatten och i tid tala samman om Jesus så. Og det setter jeg nå ikke i forlegenhet, men jeg gleder meg å høre til noe i morgen viner. Jeg tror ikke var sammen med Daniel og tjej. Det så livsgöttande at høre til prata om Jesus, akkurat så. Ja. Så det kvärt och så. Så tog jag väl säkert också över kvärt han var när vi, ja. Ja, alltså det att vi vill mer synter skjutne. Det ganska är synter tror vi har det här. Ja. Jag läser en grein av det norska hemmasynja NRK om en unga jente som var kommit ut ur en öliga sträng miljö, samkommiljö. Ja. Och så är så hörst om att det här samkommiljö i för och det var lutherst i norra. Man fär ut ur kyrkan i norra, alltså är 1900-talet var börja. Ja. Och var så öjla sträng. Och hon var så kom bort ures ner och hon var rättla som hon så själv säger rättla öjlagta. Ja. Och det blev så öjla livant för mig och så tydninga mig det att människor får den goda boskapen, alltså den verkliga goda boskapen, inte bara religiösa tankar eller det som är kallat ur Bibeln som saktans eisne kunde brukas till att människor är brådde ner, men nöje boskapen, det som Paulus kallar för nöje evangelium Guds, det det som möter människan vi Herren själva och som bygger människor upp. Og tog hevda så om medalja stor tydning at vi sjálva livet og i sær nøyene som han har givet okkona. Tog som vi livet og det som vi så gjeva atter. Og tog hevda at det hever faktisk alt avgjørende tydning fire tann eller teg som talar hos år at nøyen en verileitje innan vi okkona. Alltså god har ju mött alltså manna attene kan man säga. Vi så nöje vi att han gav son in i heimen. Det så störst och underfullt att och det är så nöje rykt att vi som människor har öjla torskförst vi att klara det. Jag godtar att det kan vara så gott och så enkelt. Ja. Men det det. Det var ikke enkelt for Jesus, og det var ikke godt for han. Nej. Da han hekka krossen. Men han gjør det til at han sa til han framfor at det var okkon til bjerginga. Så det har du kanskje opptidget med oss inntil skystene. Ja, vet du. Skystene det han er. Jeg har alltid nevnt nå, kanskje han var skystene sending om at det her vi år klea, alltså
tankarna tjåken och så lära sig andra kunna få fäder ut, ja. Och det som så nu också om kvart det som vi har och jakon som kommer ut som år från okon. Och inte bara år, eisen i hållningar och sånt, men ta så vid att ta löser ut av okon, och man säger kvart, ta löser ut från alla människor. Och så det kvart bor innanför här. Ja. Det nøye, eller det fordømminga? Ja. Altså, fordøm jeg meg sjølvan. Liv ikke hos nøye, så klarer jeg ikke så klarer jeg ikke annet enn å fordøme meg sjølvan. Og ta lyser ut at eisenfråken om vi er her. Nettopp, ja. Så jeg husker, for dere som sier dere var tryggvande, som tryggvar Jesus, at det er medelig viktig at hans nøye, her finnes ikke fædre i dere. Bedre kan det ikke være, faktisk. Det er så omettelig godt å få det som jeg har nevnt om Paulus sier at han byr Herren gjør og andre vursdom, så åpenbæringer til kunnskap om seg. Det skiljer vevnene vi det kaller vi. Så røyker det åt arven seg medelig i lov. Och så jag med att stå kraft han ser också som tryckva som har varit i Kristus det han röst igen offrade med dig. Och det är vi är röst offrade med dig alltså. Vi leva och i Kristus alltså. Han är ju Jakob. Ja. Och vi där och i skapningen som han säger om det är Kristus han är skapningen. Det gamla färre och det var nytt och allt det där var gott som var i Kristus. Samt jag med sig själva. Så här är så väldigt nej. Det är som som gröna då. Och så det som var mer så till så stora siktning för en tog så igen det jag läser om bra 5. Jag rätt att göra det trick har vi till en fri god Herre Jesus Kristus och i honom har det oss ätgång till hesa nöje som vi stannar i. Och det vakten vi upp ordentligt att alltså det nöjet att det var ätgång till en nöje som var ständer i. Och det är så omettligt att tydliga mig. Att man nöjter till ätgångna. Inte bara vägna till självan, men vägna till utstrålning som andra lejt efter och så inom sistorna. Akkurat, ja. Det är också om kvarvidera och snöja. Och han säger oss ner att vi rälsåkna och trångt nog vi. Och vi vet att trångt vi ska tvål. Och då säger han oss när Jakob att vi skulle le oss när vi kommer i Aschens fröstingar. Det är inte mer fröstar av god. Men det är liksom något som han leter hänt in i liv och fyra är att få det här urslite på sig som en frösting kan ge vakom. Hvis vi sikrar en frösting så ger hon någon en glans som var tryggvand inte mest till. Ja, det är ett tryggve faktiskt nu när vi tar året frösting, men jag tycker att rönter kanske bättre år till är mer täckande, ja. Till frösting kan vara något som vi knappt får ho och som vi skulle ha, som fröstar och men jag tycker att det ligger i att när eisen till att vi tar rönter som vi kommer i, ja. Omstøver kanskje som vi ånka avers kan ha. Og hvordan takler vi det? Og her råkner vi, ja, sånn, man tåser ut fra sin egen rønt og alt, ja. At de fleste av oss i første omfærd har tors først vi at reagera akkurat som det vi forvanta, som vi forvanta av oss selv, ja. Men vi tar en aktiv inn i oss her fra 4 Korinth 15, at det naturlige kommer først, ikke det antallige. Det naturlige kommer først. Det kommer først, ja. Vi er født naturlige først, og så er vi født av nødvendig vi hos anta. Men eisene i akkurat gerans steg, så kommer faktisk alltid den naturlige reaksjonen fram først. Og her er det så, og det er en rønt for okken. Og selv om til andre som kanskje har avbildende av at vi kommer og rønt, og her
frälsningar. Paulus tås om frälsningar som kommer av seg vid til at jødene ligger etter hånden. Nettopp, ja. Så til det ligger øyne nekk og i tog eisene, ja. Og her det til at vi ikke hjelpersløse. Vi har hessa nøyene som vi stand i, og vi tar etgang til henne. Og her kommer til atter som vi ofte er inne i, at vi må være opplyst, som du siterer Paulus her fra Efesos 8, tog at det hjelper ikke, hvis vi tenker det i det naturlige, det hjelper meg ikke om jeg eier 1 million, altså, men jeg vet ikke om henne. Og jeg halte med stand i skuld og skilta kanskje 1,5 millioner, og vi har fullkomlig kommet et eller 4 av 2, ja. Men jeg eier en åken som er større, men jeg vet ikke av henne. Hva gagnar hon som da? Klart. At er ui her, man kan passe av som i nøyene, vi stand ui nøyene, altså jeg eier, for jeg bruker bøylade, millioner, men jeg får ikke en gang til henne, jeg vet ikke opplyster. Så da han opplysningen kommer at, ja, men nå er skulden golden, og nå nå kan jeg etter som er skilt ja. Det er for jeg bruker et sånt, einfalt bøylet, da. Ta så tås som sånn nøyene, som vi stand i, ja. Så er det så øyla nekv meira. Altså, enn vi kunne sammenlukne vi nekka naturligt, da. Og tog her det så medelig stor en tøytning for okkara liv og velver og tilver her, medan vi bor etter kom i hans her, at vi klar iver at vi er i stand og i nøyene, og vi har fått adgang til henne. Og det ligger eisen ut tog at ta det nøye, så er det ikke tog at jeg har oppe på det, jeg har ikke fortjent det, jeg har ikke lyst og bygge med til disse nøyene som er stand i, og jeg får adgang til henne helt einfalt via lytte av henne. Lytte av at han er vimmer, han er tjammer, han bor i meg, han får ångat det frem. Nei, han kan ikke. Nei, han kan ikke. Han trykten er så stor, og som oftast gångt utive tryktena tar vi färgivast, altså. Ja. Om det nu er så trykt sånt här. Sexta vera. men det är det just. Ja. Ja. Då han säger det här i 17 Timoteus brev att om vi är de uttryck alltså. Och han tar inte tryck för det. Då är nog att sig själv kan han inte. Nej. Det som han har sagt ja till, det är ja. Ja, han sa det ja. Och inte nöj alltså. Det kommer ikke knappt en nøyen i middelen hvis det er noe som han vil love åkken. Så er det et troskap, ja. Ja. Og at det er en øyelig store tanke og sannleggje, sjåvande, at han sier så kraftig ting om åkken at han kan ikke avnokta seg sjølva. Akkurat. Altså, så til etter han gjørst åkken vi ser. Ja. Jeg skulle han avnokta åkken, så var det samme som avnokta seg sjølva. Og det kan han ikke. Nei, det kan han ikke. Så han er ikke en 4 tog fullt og holdt. Ja. Er det vidt som trykk var han, så har han gjort noen til 8 vi ser, og så han er 8 vi feirer. Og det blir til at. Nei. Og jeg er så glad i samband vi han har sett hoksanvina, han tar vereløykene, møyre til en vereløyke, at han kan ikke. Og tøy hevet øyne være som er nok så tungt at oppleve at tryggvande som er i færen, det dømmer seg å være færen, denkt fra herren, va? Men halte helt ikke at det er slept allikevel. Men det klarer ikke at jeg går imot tøy gaven, nøyegaven, altså, kan man godt si. At om vi switcher, så switcher han ikke. Nei, nettopp. Om vi tolker oss, og ikke er det som vi utetter, er det som vi vårer, ja, det brøyder ikke hans her innstilling på noen lokken.
Och då tog jag till att vara som är i systen också. Krävjande att minnas till att du kanst inte snacka om hur färgen är vi synnebad. Alltså hur god är vi också med hur Jesus är vi också med. Det blir inte till att ta sånt utan sådär som han är. Alltså, han bröts inte och hans lyfter brötas inte. Och tog jag utav kälka med något snack vid kvart där jag såg att tryggvande är marska. Jag gav han allt. Sten för att lät han upplysa sinne. Alltså, det han säger det här som jag nämnde att han kan inte ändra sig själva. Och ta han så inte kan ändra sig själva. Så ser han inte sinterna tja taimon som färre ut i sint. Nej. Han ser det inte. Nej. Det är ja. Alltså, och vi crossversionen till fullkörda version som Jesus gjorde av Golgata cross, ja. Så sinten som såleisne. Ja. Hon inte när alltså vi har ofta lindet till att halta att gå till en troplägga vi okra sint, ja. Det häver han inte. Och till här vi kunde ha öjla torsfart vi som människor att skilja till. Och i botten och grund kunne vi ikke skilja det utan at okra sinn og hjärsta vil upplyst av nøye andan, kan man si, av heile andan. Ja. Tui at vi kan bare hitje etter søvnet til Israela, som var gos og gos utvalda folk etter det naturlige, og samfunnet om at han valgte teg ut og fyrir at vi tjøkne teg av vysa teg at mennesker kan ikke kjølt. Han gav dem lovene, og man kan frestas nesten til å si at det ikke å misunna dem, tog at de fikk øyla streng krøv, og den tøyen som lover tøyer skal i varte, så var det, som onkel sagt, kontant betaling. Sint er du, så var det straffa av det. Og så skulle det være, og for å omgenge straffene, så måtte du komme ved offrene. Og det var etter seg båter hatøyene, eller at han ordentlig båter hatøyene hver i høvspresten, offre bæg for seg selv først, og så for sin alls folksens, plus at det personlige hver det kommer vi sånn og lampen til å offre for sine sinter. Altså, så det er veldig øyla tøylig for deg. Men så kommer Jesus inn som det fullkomna offre. Som Johannes, han sier, han hikk lampgods som teker bort sint heimsens. Akkurat. Og for å vite at ivast ut og sier om det at det kan ikke passe det så godt da, ja, men så nye gjør vi til verset som han har lagt alt i, for å vinne okkerne. Han vet akkurat hvordan, for jeg sier det på tammen, hvordan svarstast og håpløst vidt ja. Og tog vet han til at vi kunne bære være fullkommen og gjøre til rettvise som han har givet okken. Han har gjort okken rett i og for seg. Ikke tog at vi ikke synta, ikke tog at vi er fullkommen, eller vi tar meknad omvendt okken fra okra synd, for jeg sier det på samme måte. Nei, tog at han har bøtt for syndene til okken. Eina fer fire atlar. I hva som kan man lese i brevbrev. Eina fer fire atlar har han bøtt for synder okkara. Og Johannes legger til at for synder alls heimsens han bøtt for, ja. Så vi må borste fra her synda tankene og alle samle tøyene, hver vi legger synd bæge av oss selv og andre eisene. Og ja, vi har jo enda tanker nå med god for at det er så okkara land i mån til hos vi synda. Og det henger ikke sammen. Det henger ikke sammen ved den bådskap som Bibelen gjør okken om det fullgjørte verset av Golgata. Og tog okkara oppgave først og fremst at det er måter syndene fyrirgjøving som baseret på Guds nøye og så gjør det nøyene vi gjør. Det han sier her i salmen, at nøyet er bedre enn lov, ja. Ja.
Alltså så underfullt Guds nöje. Att han är bättre än löve. Och tog det att nöjen kan göra det som är pura möjligt som människa. Ja. Att tryckva. Ja. Så det är bara han som ger och drunna. Ja. Och på det. Självår. Det är alltid en åpenbering av det som är himmelst. Alltså. Ja. Och som vet så släppa njuta här i livet medan vi färdas hemma. Ja. Det var signert. Det är längt över allt annat. Så du kan inte täcka näka i hemmen någon religion eller nökron. Och för att sammanbära det av evangeliet. Nej. Det blir släck tid. Ja. Nej, Paulus har ju Galaterbrevn här personificerar han trunna. Han säger att nu tryckven är kommen. Ja, akkurat. Alltså, som en personer, va? Ja. Nu tryckven är kommen. Ja. Ja, vad helt det? Ja, det är det. Ta för på allt det här vi att vi släger och tankar och regler och bo som vi ska leva efter. Ja. Så man det gott att ha goda målsättningar i livet någon tisdag. Ja. Men vi måste inte blanda det samma vi tar nej som vi stannar och som vi har avgång till. Slett. Och just det här som vi läser här och i en kapitel och i första Johannes brev, ja. Det är alltid talar öliga störst. Och i hämta bådskap som vi är då. Och i gång till vi akkurat nu, ja. Och jag alltid haft det. Till första är han så bra 2 alltid. Det stämmer det här att han. Ja. Ja, det är det stämmer han säger. Bara måne. Detta skriver jag till om för att de skulle känta, men om man också känta. Här har vi tassmans av färgen. Jesus Kristus sin rättvis. Han är bäst för syndrockar. Ja. Og ikke bare for jokkere, men for synder, og som for synder av samsens. Jeg tog vita vi kjenner ham. At vi halta på hans her. Tann vi sier, jeg kjenner han, og helt ikke på hans her. Han er liknare, og i hånden er sannlagen ikke. Men han vi helter år hansara, og i honom av sånnom, kærlage gods, vår en fullkommen, ja, her som vita, vi i honom. Altså, det er vita, vi i honom. Ja. Og kom ikke noe annet. Nej. Og så sier han vi sier, kjenner han, og helter ikke på hansara. Han er liknare, og i honom sannlagen ikke, men han og i helter år hansara, og i honom av sannom kærlage gods vår en fullkom. Av her som vita vid, av vid og i honom. Ja. Han og i sier seg være verande i honom, og i reisende bonde av samme etfer som han. Altså, det er bare så, till fullnar präkva, alltså sålas ärta. Ja. Att det blir slags till att bli en annan än du är. Nej, det är akkurat ja. Och då så tydningar mycket på att här. Särskilt så tydningar som vi har upplevt detta självor. Gustav Fröjtjer till och i det dagliga livet. För jag sa träla hoxanen här och ja, nämligen ja. Och visst det är väl frukört att prata om träla hoxanen om till över om till självan så kommer det bara att leva som öjnut och öjsen tralkar honor. Ja. Det är det som är så trist då. Det är akkurat ja och han här fyra djävulen alltså som han har givit och det är alltså jag vet inte hur det till att vi inte får till alltså
fram, nu hugsa jo heltena, men tjattnan og i boven og tja Jesus, han sendte lærersvenner ut, han sier, vittigen alla det, han sier, gjør folk at lærersvenner munner og døy på det og lærer det, ja. Men han sier, vi sier eisne misjonsbøyen i Lukas 24, ja. Og her sier vi hva det som vi skal gjøre for å gjøre lærersvenner. Og det at proklamere at synden fyrirgiven. Jeg kunne gjøre det, at synden råpa det ut, at synden fyrirgiven. Det på den måten at mennesker vil gjøre til lærersvenner. Akkurat. Ja. Ja. Og jeg ser bøyene som han så tåser her, Johannes, det køyr fullt og helt på hvordan vi som mennesker i fri for nøyre. Akkurat. Ordentlig, altså. Ja. Han så knuskarp her, ja. Ja. Alla tøyna. Det en verset som jeg husker om vers 22 her i kapitel 2 i første Johans brev. Og han sier her, men tid salvingen og til finker fra honom. Ververande utikk. Og det kan ikke ikke nækker lærer tikkum, det som salven kan så lærer tikkum alt, så det satt og ikke liggen. Og ververande i honom, så som honom er lært tikkum. Og nå på at måne ververande i honom, så vet jeg han åpenberes, kunne jeg dirve og ikke være til skammar for honom å komme, han sa. Her sier han nækker som kan være en verlag, hvis vi ikke kommer på seg ord, til en nakkatat som vi er ferdig inn og i. Skjønner du? Og så sier han at vita tid at han rattviser, så vita tid øyne hvert han ikke rattviser føtter av honom. Og så det han ferdig i Vittlenden i 3 kapittel, så ikke koster han kærløk av ferien i vårstokken, og vi skulle kalles bøtkost. Og vi det til. Då känner heimer nok ikke. Til han kjenner ikke han. Til det skal nå vi bøtkost. Og ikke åpenbære enn hva vi skulle være. Vi vet at da han åpenbæres, skulle vi være hånd og løyk. Så vi skal søtte han som han Ført han over det hessa vi til hans her. Rønser seg selv og så han røyner. Altså, det så grøy tala. Ja, det Og hon her fyrir at løysa det bors ord til gamla, altså, som plavat det. Og gjør det løyve tungt og trekt. Ja, det og hans måte til å få okkon at liva rett så lengt borte fra til menneskenslige måtene. Til at han har bøtt for okra syndere. Og at tog ikke næka til hinders for nækran. Ongen hindra over ui. Ongen pjøs å gjøre næka som helst anna enn å bare trykva bådskapen. Takk mot det. At alt min synd golden, firegivende. Og ta ut til altså ganger opp fire okkom. Og ta gjerda vi hele andan, altså. Ta kunne vi ikke anna enn å firegiva. Ja. Og til det som han inne i å her, at ikke firegiva øren, ta gjør man ikke rett, ta gjør man ikke rettvis, ja. At gjøre rettvis at firegiva mennesken. Ja, akkurat. Det rettvis. Ja, det rettvis. Altså, og det så vanligt. Jag släpper fyra av människor. Det som de har gjort mot här. Och det bara så lätt. Ofta så snackar folk med mig och säger att det inte så lätt, säger det. Och kvällt det och så att det inte så lätt att bara fyra. Jag säger att det är glatt en kvart helt. Det så släppte vi av i tabirerna som det var självor. Så. Ja. Till akkurat det. Och här jag hade känt så öjla gått fram i ändan av 4 kapitlet av Efesos. Ja. Och här säger Paulus ästne han börjar faktiskt via säga att inte heller andra Guds sorg hon som till insikla vid till ändelösningar dagen.
Hva nevner så at annet til? Hva er sammenhengeren her? Jo, det alle baskleidje, alt ilsene, alle vreie, alle ganger, alle håan, være lengt fra tikkon sommeleies alle ønskaper. Hva så? Ja, men, hva skal jeg gjøre så? Jo, være ut hans det gå, kvørst vi anna, Ja. miskun så tid fyrir djeva kvørst øron. Ja, men kvosse? Jo, eins og god hever fyrir djivet tikkun og i Kristus. Ja. Ja. Og her kommer ein måneder inn, hvis vi hoksa om det som vi blir i feivare. Ja. Fyrir djeva okkur sinter okkara så som vid eisene fyrir djeva tegn mot okkur sinta. Og det var under til gamla sottmalan, at det var galtand, ja. Du fikk fyrirgjeving som to fyrirgava. Nu er det koppa høtta. Paulus her ikke sier årene fra seg sjálv. Han hever det fra herran sjálvuna, at vi skal fyrirgjeva eins og han hever fyrirgjev okkur i Kristus, ja. Tog til han faktisk ble beste, og eneste måten av makta til å fyrirgjeva åren, det at takka for sin egne fyrirgjeving. Takk honom for at du fyrirgjeving med alle mine synd. Ja. Og ta sivar inn, altså ordla for iverhånd åkona, Ja. da kunne vi ikke lade være via fyrirgjeva. Nei, det er også det rombrevet 6, ja. Det er sånn jeg inni og ned. Ta han tossar om at gamla människor klarar krossfest. Ja. For jeg synes at det kan skulle være til lunch, så. Og hvis vi lukker ikke etter det, så gjør jeg det. Rombrevet 6, så. Ja. Ja. Ja, han sier her i vers 6. Vi vet jo dette, at gamla människor har vært krossfest. Vi honom, altså Kristus, eller Jesus. For jeg synte like om skulle være lunches. Så vi skulle ikke langer tjene syntene. Og så konstaterer han ikke på en at han var. At han er deg fra, han og deg rett og kjørt fra syntene. Vi nå deg vi Kristus. Sikva vet at vi østene skulle leva i hånd. Vi vet jo at Kristus, etter å være risen opp for en og deg, da er det ikke mer. Deg en ræversiver hånd. Da deg så inn, da er han øyne for syndene, men løsøt lever han for god. Og så kommer han til en annen nyeste av her i et av verset. Jeg minnes skal se at det er flamt i nivå med at jeg leste nekva var så igjen. Så når jeg skulle øsne tid, råkna til som deg fra syndene, men livande for god i Kristi Jesus. Men så kommer han bøyna inn hit som vi tar inn i øsne. Lete tog ikke syndene råa og deilige lika med tikkere. Så til loja til og liston tess. Altså det er gamla mennesker. Ja. Og bjau helt ikke synden fram til kontroll som våpen øvrafvisen her. Nei, bjau gode fram til kontroll som teg og deg fra synden. Som teg og fra deg og våren livande, og bjau gode fram limertikkere som våpen rattvisen her. For synd skal ikke rå i tikkene, det er jo ikke under lov med mot det nei. Ja. Ja, og her er akkurat den typiske kapitlen hver han spyr at han har vita til det ikke. Ja. Altså, det er et spørsmål om oppløsning, ja. Ja. Og det er godt som at i for okkona. Ja. For det første er han så giv i okkon, det er vi av løyve, ja. Men skiljer det vel til visse mennesker kommer til trygg og fortsetter til vanlige løyven. Utan att gå om för att inte. Så vars du till att du kommer och klarar att ta själv oss. Ja. Det är han säger också ser att vi skilt inte synden näka. Nej. Man ska kräva på och långt då.
Nej, vi skilte inte. Nei, vi skilt ikke synden nækka som helst. Da. Nej. Så, men så ikke at hver det, ta hitja og i byrjanen tjokra første foreldrene, Ja. hva den første fylkjan vi suttja av at synden kom inn i heimene? Det bror og mor. Og i stedet for at det var bror og kærleidje som skulle ha råtta, så det bror og mor. Ja. Det den første fylkjan av syndene. Og jeg synes ikke tydeligere, bare i jøkkenen på gamle som men særlig i jøkkenen fra Jesus, vi evangelion, ut i jøkkenen prøvene, hvordan alle tøyene snur seg om hvordan akkurat vi skifter vi han, Ja. og herfra akkurat vi skifter vi akkurat medmennesker, Ja. akkurat syskjen som har felags trygg, men eisene ut til heimen. Ta Jesus kom, ta han unga viner her, det stender vi med at vi enn var futjen der. Da gikk Kristus for okkene. Ja. Så det så eisende han pastoren til okkene som at gjøre alle folkens løte lærersvenner. Det at vi færre ut i heimen vi Jesus, som en nøye, som samme kærlega, som han har grunnlagt. Det ikke vi som har funnet på dette. Han har grunnlagt og grunnfestet i okkene vi, bei året og vi andasøgnene. Og just som du nevnte, Johanne, at her året ikke kan avnakta seg sjølvene, så han just okkon Ja. så til eit vi ser at han kan ikke avnakta seg sjølvene vi at Nei. avnakta okkona. Og meira vi suttja til, meira vi mestja verilegane at vi, altså meira stod langslen opp i okkon at, ja, men jeg vil være som han. Jeg vil, som Johannes nevnte her, ha så mye atferd som han. Som han, ja. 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 Og det tannveien da gonger. Det ikke lovar til jeg skal i langer. Nej. Til loven hon oppfyllt i Kristus. Ja, ja. Og nå har vi til løyve som fullkommet, ja, og jokken, og til det som han ønsker å visle liv i. Ja, ett brev som ligger öliga tatt upp är att Rombraun till han som till Galatbrevet också. Ja. Och där läsa andra kapitel i Galatbrevet och så är det ändan av en kapitel. Så just vi jag någon till och det kan inte vara bättre än att läsa det. Så det heter årgått, så. Ja. Og han sier til han trykker dere om dere vidskifte som av metanlig en tøytning, ja. Så han sier, vers 19, tøy vi lovene deier fra lovene. Og så det just det. Du er deier fra lovene. Ja. For at jeg skal liva for god. Og krossfestet ved Kristus, ja. Og nu det ikke langer det som liv. Altså, få hette inn, det ikke jeg som liv. Hvor det så som liver? Nei, Kristus lever mer. Og livet som nå livet i holdt, noen livet i trønnig av sånn gods, som elsker meg, og gav seg sjálvan fyrir meg. Og jeg sitter ikke nøye godt så gjelte. Da jeg fast rettvis vil lov, så jo Kristus deier til lunches. Han sa han til pura knuskår. Fullkomlig, ja. Ja. Ja, ja. Her ungen iver til Paulus, ja. Nei, slett han ikke niv. Nei, og man kunne huksa til at Paulus som kjente så vel lovene at han får ivast, men her ungen iv. Han ikke niv, nei. Nei, han kjente han så vel at han visste at her var ungen vever ur. Og tog kallar han deg i første verset i 3. kapitlet. Tid skidla deg skal lata. For å ganta tikkum. Tid som Jesus Kristus var malet for egen som krossfester. Hetta øyna ville få avvita fra tikkum. Vi det av lovverskon til tvink og antan, etter av at høyre trygg. Altså det er så utrolig bort fram, altså. Og ungen. Han var ikke middelvever. Nei, ungen middelvever. Så lite skilja det byrja vi anta,
Färra tiden var ändå i hållt. Så nek var tid rönt till ånches, om det nu till ånches. Han som nu djever tikkon andan og virkar kraftar gjerri tikkar av middelen. Gjer han til av lovverskon, etter av høyre trygg. Og så jo Abraham troe god og det var råknån til rettvis. Tog skulle tid vite at de som og av trygg og bøten Abrahams. Altså, det har vært purasta åpe av øyne av troa fett noen som vet om meg gods. Kunne takka for det. Ja. Ja, her om medlemmene jeg hvor jeg snær. Og jeg har også nå vært inne i øren kapittel her. Han begynner akkurat vi som samme. Ja. At vi skifter middelen, mennesker, middelen sikken. Det var forståret av at loven kommer inn. Da. Og der kommer her fra Jakob og krevja lovene inn i hedningene der. Og Peter, han trekker seg. Ja. Og her det, og det overrettvise. Altså, jeg vet ikke, man burde faktisk stekke seg til avgjørende og også om seg selv. Man går så i for ørene, trekker jeg meg undan til at jeg tør ikke til andre forvante av meg at jeg skal ikke være sammen med Taimon og alt det der. Det var det som feilte ikke av Peter. Han ble bensjen. Han ble bei bensjen da han tjekket vatten og sa alt det der. Og på en måte det her det samme eisene. At livet er trygg det gengå om man av omstøvnene. Ja, det det. Og tar vi så for eierne av trunne, og så ikke omstøvner, så ikke de som krever av oss at vi skulle leve såleis og såleis, ja. Så ble bensjen, og så trekker vi oss fra timen som vi burde 15. Altså, jeg vet ikke hvor det blir bare klarere og klarere firmaer akkurat dette her. Ja. Og dette akkurat det som fortjenten har lump bakom vi. Ja, det han gjør. Og det har spjatt oss sunder, og i stedet for at vi i trunne standa sammen. Eisen dette her, man kan si at det er mennesker så inne som Paulus omtaler at God hever, at han sier her, satt av vers i øren kapitlet, at han fortalte at han var ikke som en lilla løtebære i fire timer som krav til av noen. Men han sier, men teir i vår hyllner at være næka, og han mener vi apostlene her, hva teir nu våre mer det samme. God gjør ikke mannamon. Så tenker han at jeg sier, henne mest omhyllende, og alle løter ikke mer. Ikke mer, nei. Nej. Så det galat bra nu? Jag hade ju en kapitel satt av vers, ja. Ja, satt av. Nu har jag det, ja. Ja. Han har tagit sig här om Titus, som var vi och någon, som var gritche. Han var inte tvingad att låta sig omköra, alltså av apostelen Taimon. Jag menar, för etterlycka henne falske brødren, jag hade snuks innan lur etter frals i okkara, som vi har i Kristi Jesus, så teir kunde gjøre okkon til træler. For Taimon viker vi ikke så mye som tøymo i etterlate, for sannleggen i evangelien kunde standa fast og tikko. Og så nevner han det til, men teir vår hyllner av vera nega, tankastrika, hva teir no vår mer det samme, god gjør ikke mannamon. Nettopp. Det som hjalp til mer øyla når jeg tar var unger et eller annet. Det var det til at jeg leser til Måtsbrønn. Ja. Ja. Tror jeg at han kom bedre for å ta søttene og ganske særlig at han fyrre. Jeg så ikke hvordan han beskjed Han sier her i første kapittel vers 5, altså, tog evangeliet om okkara kom ikke bare til åren til tikkara. Nei, og i kraft og hele andan, og vi fotlare viss,
Alltså jag säger så tror jag här. Kraft, vi har läntan och vi fotlar viss. 4 Thessalonika brev hatt da. Att det är, ja, det är 4 Thessalonika brev. Ja, nu blandar jag det samman. Kraft og hele antan og vi fotlar viss. Tid vita eisne hvordan appor okkara var tikkara mittlen fyrir tikkara skold. Og tid gjørs etterfylgjara okkara, ja, etterfylgjara herrans, ta et mitt og større trångtag og møt i åren og vi glede og i hele antan. Så heter vi åren til livande i åren det hever så avmetterlig lyfter året fra god i svøyker. Det en trofast pakt. Allt i Jesus i amen. Allt som god hever sagt. Og svøyker kan allt og svinna. Myskri av ljøs og vinna. Men han som tror skal finna lyftet av svøyker. Altså at det lykkes så rimmar fast. Och så gav hon ordan att man bara undras när man läste. Ja. Det är helt en standande att det ska kunna vara så. Ja. Han säger där att det som du läser att evangeliet kom inte bara i år men i kraft och hela antan och vi fotlar vissa. Ja. Og så sier han at tid gjørs etterfylgjer okkara, ja, etterfylgjer herrans, ta tid mitt og i større trång tog mot i åren, vi gled i hele andan, og så at tid våren øtlån hin og tryggvann i Makedonia og Akaia fyrdøm. Ja. Ja. Sånne virkning hever Guds nei evangelium av mennesken. Så kvar så är det här nog så Hur jag ska bruka till uttrycket till han är ju allt men så var kvar öppnar han för i och till de sen det här så var som en där vet jag om att han är mannen som fortalte för mig att han var färd till Amerika bibelskolan eller bibelskola. Och han kom sig in och i näka som här var akkurat att stränka det bodde ju upp och att stränka. Och det är lycka som take kalla och alltså lycka giltig höjt. Och så fortalte han för mig att så har han en sändning från Lintene. Och jag tar det inte självvar på att det var och utvarp någon på en eller annan mat har han annan. Men han var oihesen här rinka tillstanden. Jag var med till stränk. Och kvita kom så det sen, det visste han inte. Allt är väl öliga gott intill ta. Men tabla ut av rävalt av er här, säger han. Och så säger han så jag visste inte kvar stjordat linn. Alltså, kvart vänder rätt och kvart vänder skaft, alltså. Och så säger han alltså så hørte jeg seg her sentingene, sier han. Og jeg ble fullkomlig løst. Det er sagt, ja. Da sa vi og pratet av sammen. Og vi stod gjennom her. Og han sier til han at han ble så løst og besøkt at han sa det pura klart. Og det er omkantene klare, han snakket sinnat. Nå sørst du, ja. Vi sitt lov, altså. Ja. Og han er alle fortalt meg da, men han har ikke satt over til det. Og så nevnte han at her var en kvinna som jeg har hørt. Han sa vittnesbord 18 år. 18 år at han var kommet inn i til radio. Og hun var nok øyne kommet inn i oppsvaret. Og det løste han øyne. Men hva så ikke, ja. Och nu var det lyckas som tejpar. Alltså hon ville bara höra mer. Så han var så överraskad av det och så hade en arbetsvis här alltså. Ja, men det hade lejer till eisen att det börjar vi att det är det som bor i Jokon
det avgjør hver år kommer fra åkken. Og år jo det som Ja, det klär i tankarna ui, alltså, och sannläggarna ui, ja. ja. Men det största fra åkken. Ja. Og det må altså hava sånne grunn i herran og sjølven. Ja. Og i verste som han og har gjort for åkken. Ja. Jeg har også lagt mest til at hvis vi ikke leser nästan lyckan som vi säger. Så lyckan som det tror jag bostor alltså. Man kan inte bära livet av att det har hänt och det har hänt och det har hänt. Men vi må ju livet av att skriften öppnar sig för åkken. Ja. Akkurat som Paulus bygger da. Ja, hon loj för åkken. Och här jag så mettelig glad för talsmann som bor i åkken. Ja, talsmannen, ja. Han drever fram ur åren. Jag vet inte så ofta att han kipar in i situationer och ofta kanske utan att jag kan ju huxa om något speciellt så knappt så kommer han vid sannligheten ur åren och lyst upp och leder det upp. Ja. Det är så simpelt så vad signa. Ja, det kan inte vara bättre. Nej. Det kan inte vara bättre. Ja, jag blev glad att du fortalte mig så här. Ja. Och han är inte en unge med alltså, men han är helt inte gammal med alltså. Nej. Ja. En big med över. En big med över, ja. Ja. Ja, det är ja. Det är så gott. Det är så gott om man kan stiga, vet du, ja. Nej, det är inte många. Nej, men man kan inte låta vara. Vi kan släcka det jag låka, det är bäst till. Nej, men det här skötte tar var tekniskt till avhöringar. Ja. Peter och tar att vi kunde inte låta vara vi att tala om det så ut av sig och hörsta. Nettopp, akkurat det, ja. Och han säger här och i fyra säsongsbrev 8 och tidsgörs efterföljare okkara. Ja, efterföljare herrans. Det är en vitt stora som tar emot i åren om vi glädje och i hela andan. Det har fättet så öliga väl in i året. Så ja. Vi glädje och i hela andan. Akkurat, ja. Det så att det är och var när ötlun hin och tryckvant i Makedonia och Kaja fyretom. För för att täcka ner år herrans det var ut inte bäst och i Makedonia och Kaja och i alla städer har hörst om trycktickare av god så att och nöjtest inte att säga om det. Tog det kunde själv om teckon positivt finko. Hvordan vi finner innkomst til tekkon, og hvordan tid venter tekkon fra, hvordan tid venter tekkon til god fra av god noen, at tjene inn noen livande og sanne god, og vanta sånn hans av himmelen noen, som han røste opp fra en og deg, Jesus som frelser, og kom fra røyene og i kjemur, altså røyene og i kjemur. Ja. Men att det här tar han säger att det här att tid väntar till god från avgod. Det är den rätta rättföljden. Ja, det är det. Så det är inte nytt att näka att det bara väntar för avgod. Nej, det är inte det. Men vi att det väntar till god. Kraft av evangelium så blev det till att det väntar från tog som är helt fänka arna. Det tar förer en och i Louisville och har sort. Som sa en sang och säger att han må livsens allvar av ett lära och inne i krossens skola för att ha. Här lärde vi ta god att lyta bära. Bäst evangelium av bitcha. Här lärde vi ta ången av och känt av kraft och dovor öjr och nöj. Och kvärt vi att det är underfullt att minnas jag. Det är inte annat som kan göra åkken lyckligare då än alla och andra lyckliga som sitter där och täcker upp. Ja. Akkurat, ja. Det är inte. Nej. Det är det bästa. Och det är inte som kan mätas vid det. Nej. Ska du begynna på en av Jakob Paul? Är det så kött? Det är nästan Leo.
Det kan ikke passe. 36 minutter. Det har vi ångat til å bli her. Ha? Jeg var ikke alltid. Nei, men du må gjerne legge hos det rett. Nei, jeg har ikke mer det rett. Jeg leier til det rett igjen. Herre, takk for det. Jeg tror ikke det gjør det så underfullt at det gjør så kjøtt. Det har jeg aldri drømt om. Jeg ser at vi kanskje var kommet med heltene. Jeg har tykt som vi måtte færre til oss om nivå. Og til vårt her er det her som ofte lekst iver akkurat sinne, at det er dette noe godt. Og feir i himmelen, hjelp til dere med gavtak at det er fullt og helt. Og i alle tøymen lyften til djevråk. Og i alle tøymen oppgaven til djevråk nøysen her. Og sikkert dette heim i her som hever så om etter en tøytning og i tøynen arbeid her. Takk for det, og takk for at vi kommer enda her nå, og vi gleder og fri. Og i Jesu navn, ja. Amen. Så er det her som parten av hjertemål kommer enda, og vi får takke for okken. Vi er Anja Hansen som teker opp og redigerer. Ronny Petersson som teker seg av Ljøvnen. Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesefer. Parter av hjertemål som har vært, det kan du finne av YouTube, om du leter av Ikto Sjønvarsp. Hesen parten, han kommer eisen å være lagt ut her. Han kommer eisen å være senter av Tjei Kristelig Kringvarp. Så en affær, tusen takk for hesefer.